Musikken går på fullt volym. Engasjementet blant de drøye 300 elevene ved Solvang skole er stort. Det er tid for å løpe for kreftsaken. Dette er Team Rynkeby, de som pleier å sykle Frankrike rundt og samle penger. De har et skoleløp som vi tenker er ålreit å være med på i år. Jeg synes det er kjempebra. Vi har tinestafetten og skolestafetten og dette her, men dette her er liksom litt ekstra. Alle pengene går direkte til et godt formål. Det synes jeg er litt viktig. Det er godt at de lærer å ta ansvar og bidrar til de som ikke, ja, som har en tøff tid. Har du ikke lyst til å ta deg en par runder selv da? Nei, jeg tok mine på 17. mai i går, ja. Eleverne har personlige sponsorer som støtter løpingen deres. For hver runde øker dermed summen til kampen mot barnekreft. For første gang deltar Solvang skole i det som er blitt Nordens største veldedighetsløp. Det er aktive gjeng, og noen løper, noen går, og ja, veldig bra. Jeg ser du er en av få voksne som faktisk springer. Ja, jeg har faktisk gått for det meste, men vi må løpe litt også, sant? Det er viktig også å være den bak oss, og som er heie de fremover. Så det er kjekt. Jeg synes det er kjekt at vi voksne er med og hjelper ungene på vei. Veldig engasjerte gjeng her. Jeg så det var noen som gikk ut i 100. Det ble noen som fikk litt sting, så jeg måtte hanke inn noen rett ned i bakken her. Men de står på og går en runde til, og det er kjempeflott, synes jeg. Og med over 300 elever til start, blir det fort en del tusen som løpes inn. Ja, hvor mange runder ble det da? Jeg tror det blir 6 eller 7. Det blir litt penger det? Ja. Jeg fikk bare 4, fordi jeg fikk hele tiden sting på hver runde. Ja. Hvordan gikk det med deg da? Det gikk egentlig ganske bra, men jeg ble sliten da. Fordi jeg gikk sånn 5 runder. 5 eller 4? Ja, jeg gikk hva jeg har sagt. Hvordan gikk det med deg da? Fint, jeg gikk 5 runder.